Flott, vilt, vakkert, altså, ja, rett og slett. Perfekt. Gjennom kameralinsa har Ketil Born fanget det beste Island har å by på. Et landskap og en natur han selv føler seg hjemme i. For det jo så storslått, ikke sant? Det jo, og det jo, det så vidt. Altså, det ikke noe menneske eller noen ting. Det bare stort og flott og vakkert. Og føler meg veldig hjemme der på en måte. Det helt sånn udefinerbart bare. Men det helt, ja, sjeldent. Det, Island jo helt unikt, og det jo helt spesielt å være der. Så jeg blir jo helt slått. Jeg har veldig lyst og stadig til å komme tilbake dit. Og det tror jeg kommer til å gjøre også. Kristine Klubben har komponert toner til utstillingen. Ketil kom med ideen om å ha noe som faktisk fulgte utstillingen, og det var jo kjempespennende å gå mer i dybden med musikken. Det er liksom tidsløst. Du blir sugt inn i noe som er evig. Ja. Og etter tilbakemeldingen på publikum og sånn, så har det vært overveldende, overstrømmende, sjeldent. Så jeg tror nok at vi har truffet blink på mange måter.